får vara stolt när du blir lärare för uttalet som ska vurdera gratis utdelning av heroin till narkomaner. Hälsominister Bjørn Håkon Hanssen säger han själv är mer positiv än negativ till gratis heroin. Men att han sett ner detta utvalet för att han inte vill avgöra saker alene. Nej, Narkomane i Norge setter nå sin lit til Thorvald Stoltenberg. I dag ble han plukket ut av helseministeren til å lede utvalget som skal vurdere om Norge skal innføre heroinassistert behandling. Situasjonen jo verdig. Og da kreves det å ta tak og konsentrere seg om de spørsmålene slik som helseministeren har. I dag innrømmet Bjarne Håkon Hanssen at han ser flere positive enn negative sider ved å dele ut heroin til de tyngste narkomane. Men helseministeren tør ikke konkludere alene. En ting jeg føler at man har rett, men helt annet jo får rett. Jeg tror at det et spørsmål vi kan prøve å presse gjennom. Derfor så velger jeg nå å gå veien om et offentlig utvalg for å få dem også til å se grunnig på spørsmålet. Heroinutvalget har en helt unik sammensetning. Fremskrittspartiets Carl I. Hagen, Oslos byrådsleder Erling La fra Høyre, Oslo Haga fra Senterpartiet og visepolitimester Oslo Roger Andresen sitter alle i utvalget. På gata i Oslo ber de desperat om hjelp. Jeg ser den ene at den andre bare forsvinner. Det er ikke overdoser som regnet tar nye om. Det er at de blir sliten og annet av stress og har fått av på penger. Og mange har ikke sted å bo igjen. Det er jo ikke det. Det er jo ikke det. Det er jo ikke det. Det er jo ikke det.